Det var en mørk og stormfull aften. The julekalender, som kom ut i 1994, er dagens tema. Hvordan vet du at denne sendes? Jo, fordi at alle går rundt og sier det er bare lekkert. Ja, vi får håpe det blir lekkert i morgen. Bob, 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 ikke sant? Det var noe som svarte. Nei, det skal ikke stå på det. Bare til i morgen, ikke sant? Bare til i morgen. Olaf, Olaf, jeg står under mistletein. Ja, det ville bare vært lekkert. Den storkasten med julepynt. Why is it always me you should? Because you're the one with the ugliest klær and the longest face, Hansi. Hey! That's a good vending. Altså, den serien her er så til de grader siterbar at det er helt crazy. Noen av uttrykket har til og med blitt værende i dagligtalen. Det er bare lekkert, eller bare lekkert. Det er jo noe du kan høre. Bob, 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 bob. Bob, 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 ikke sant? Det er ikke verst å få nye uttrykk inn i dagligtalen. Kommenter gjerne og fortell meg hva som er ditt yndlingssitat fra The Julekalender. Vil gjerne høre det. Vi følger jo her bønnene Gjertrud og Olaf og hunden Kvikk, som etter hvert får besøk av Benny, en handelsreisende. Samtidig følger vi de tre nissene, Günther, Hansi og Fritz, som krasjlander og prøver å komme seg vekk. Det er jo altså Traveling Strawberries, Ivar Gaffseth, Tore Johansen og Erling Mylius, en musikktrio som spiller alle rollene, altså to roller hver. Og det gjør det faktisk så overbevisende at for mange tar det litt tid før de ser at det er de tre som spiller to roller hver. Rollene og utseendene er så forskjellige at det kan ta litt tid før du plukker det opp. Og det var faktisk de som oversatte serien. Det julekalender ga Traveling Strawberries en velfortjent 10 i rampelyset, som ifølge ryktene enda ikke har avtatt helt. Serien har blitt så ikonisk at det er nesten vanskelig å forestille seg at den ikke har eksistert. Jeg husker den tiden da jeg var liten, da det gikk første gang, hvordan det var å vente på neste episode. Ventet jeg var ikke til å holde ut, og jeg synes da episoden var alt for korte. Serien er helt og holdent komedie, med veldig mange running gags, altså sånne vitser som gjentas veldig mye, og det er noe av det som gjør det morsomt. Og du kan vel kalle det en slags tørr humor. Hva tar jeg? Jeg kan nevne i fleng ting jeg husker fra den serien som er morsomt. Radioen Olaf hører på, med de snodige nyhetene, bildene i bakgrunnen. Pipa til Olaf. Det var noe som svarte. Ja, vi får håpe det blir likere i morgen. Ja, det ville bare vært lekkert. Karakteren i seg selv. Benny når Benny drikker dram. Hvor spennende det var. Gjertrud med foodprosessor maset sitt. Telefonsamtalene til Gjertrud. Julepynten, den ekstreme mengden julepynt Gjertrud putter opp. Benny med den snodige oppførselen sin. Og den har vært litt morgen, ikke sant? Olaf som forsyner seg med poteter. Nissene, herregud. Spikkinga. Fritz med den sjefete holdningen sin. Og Gjertrud. Når Gjertrud blir litt sånn der, ikke flau, men forlegen, eller hva det kalles, så gjør det sånn. Det var jeg og min venn Raimond som tok tak i det her. Det ble en sånn intern greie som vi bygde på veldig mye, sammen med Kjetil og Kjartans show. Vi kombinerte alt det der til en, det var så morsomt! Det er gode minner, ass. Det var ikke det det skulle handle om nå. Dette er ekstremt julestemning for meg. Det er innmari koselig, men det må vel nesten nevnes at dette er en remake. For det er nemlig originalt en dansk serie fra 1991, som da ble oversatt av Traveling Strawberries og spilt inn i 1993, og så ble det ikke sendt før 1994. Og en liten fact, det er at Kvikk døde før de norske opptakene skulle begynne, så klippet du ser av Kvikk, hun, er fra den danske originalserien. De brukte de samme klippene om igjen, og det ble på en måte en sånn running gag da, som jeg nevnte tidligere. Musikken ble jo veldig populær. Hvem husker ikke Støverdans? Musikken ble utgitt i ettertid også. Visst nok så er faktisk sangen også fra den danske, så det er vel ikke Traveling Strawberry som har laget musikken, men de har jo spilt inn de nye versjonene da. Det er sikkert de beste versjonene, skal jeg vedde på. Dette er en glimrende julekalender. Det er tull og fjas fra ende til annen. Det er veldig ikonisk. Det er et sånn engangstilfelle der det bare klaffer, og så blir det superpopulært, og så biter det seg fast i popkulturen. Det er det som skjedde. Traveling Strawberries. Veldig bra jobba. Jeg husker når jeg var liten, ble jeg litt skuffet når jeg fant ut at dette egentlig var dansk. Men det er tross alt de som har oversatt det til norsk. Jeg vil nok regne dette som min favoritt julekalender. Jeg har så mye minner til det. Men ja, ok, det var min snakk om The Julekalender. Sleng igjen en kommentar om hva som er din favorittting med The Julekalender. Kommenter, abonner, like eller dislike. Ha en videre fin advent, og så prates vi i morgen. Ja, vi får håpe at vi prates i morgen. Men det gjør vi, vet du. Det ville bare vært lekkert.